Da har jeg fått med min nye kollega Louise, og du kommer rett fra skolevirkeligheten. Jeg kan veldig mye om talesynteter og stemmestyrt skriving i teorien, men hvordan ser dette her ut i et tradisjonelt klasserom? Hvordan funker talesyntese og stemmestyrt skriving i det tradisjonelle klasserommet? Ja, altså det får jo en uvurderlig verdi da de elevene som har utfordringer knyttet til for eksempel dysleksi eller andre lærevansker, de får jo da på en måte et ekstra verktøy i verktøykassa si. Og den store forskjellen den er jo selvfølgelig den at mange elever går fra å oppleve null mestring når det kommer til lesing og skriving til å oppleve, om ikke stor mestring, men noe mestring. Så det er et klart positivt fortegn med å benytte det her i klasserommet. Da er det nok mange lærere som tenker at dette her ønsker jeg å komme i gang med, men jeg litt usikker på hvordan jeg skal komme i gang med det. Så hvordan kommer man i gang sånn rent praktisk med å gjøre dette i klasserommet? Ja, altså her er det jo noen ting som man burde reflektere over. Og det første det er jo på en måte hvordan man introduserer verktøyet for eleven. Her er det nok, til tross for at mange elever bruker digitale hjelpemidler i det daglige, så er det nok fremdeles litt tabu knyttet til det å skulle være litt annerledes og måtte benytte seg av et hjelpemiddel. Så for å unngå at Per i 6B skal føle seg dum eller utenfor i forhold til de andre i klassen, så kan det være lurt å ta en prat en til en og gå gjennom verktøyet og vise hvordan man bruker det, og ikke minst forklare hvorfor og hvordan det verktøyet her kan hjelpe for eksempel Per i 6B i undervisningen. Og da er man nødt til å modellere. Men jeg sier ofte følgende at de som har lese-skrivevansker, de ønsker ikke å skille seg ut. Og så pleier jeg å si det sånn at hvis alle elever tar i bruk dette her, så blir på en måte det en vinn-vinn-situasjon, fordi at alle elever kan ha nytte av dette her, og så blir ikke eleven forskjellig fra de andre. Men funker dette i virkeligheten? Ja, veldig interessant at du tar opp det, Magnus, fordi det funker faktisk sånn i virkeligheten at man kan absolutt benytte det her i full klasse, og det er noe som jeg anbefaler også, at man modellerer sammen med hele klassen hvordan man bruker det her, fordi det er selvfølgelig ikke bare de som har utfordringer når det kommer til å lære som har behov for det her, det kan være til behov for hele klassen. Så du er absolutt inne på noe der. Du bruker et ord der som jeg ikke er helt sikker på om alle skjønner. Du bruker ordet modellere. Kan du fortelle oss hva det betyr? Ja, det som er viktig å tenke over, det er at det er ikke alle elever, og heller ikke lærere for så vidt, men spesielt elevene i den situasjonen her, som har en forståelse av hvordan og hvor tid de skal bruke det digitale hjelpemidlet som de har fått utdelt. Og da gjelder det å vise bestemte klasseromssituasjoner for eleverne hvor du tenker at her kan vi bruke det. Og så da gå videre til å vise hvordan man bruker det på best mulig måte. En enkel fallgruve å falle i, det er det at man deler ut et digitalt hjelpemiddel, og så forventer man at eleverne skal kunne bruke det egentlig fluentlig eller av seg selv med en gang. Det er dessverre ikke sånn det fungerer. Man kan sammenligne det med det å lære å skrive i første klasse. Man har ofte litt trening på skriving og lesing før man setter i gang og skulle gjøre det selv, så det er det samme i det tilfellet her. Og mange blir utålmodige og kaster bort hjelpemidlet med en gang, spesielt lærere blir veldig utålmodige og kaster det bort når man ikke ser en effekt med en gang, men man er nødt til å ta seg god tid og ha en samtale med elevene om hvordan man skal bruke det. Jeg støtter deg veldig at det er veldig lurt å være tålmodig med å innføre disse hjelpemidlene, men så tenker jeg sånn at spesielt da i en opplæringsfase av en elev, når de er på vei til å skulle lære dette her, hvordan på en måte hjelper du dem å huske det og ta det i bruk når reelle situasjoner dukker opp? Ja, altså her så handler det jo litt da om forberedelsene, og jeg snakket i sted litt om modellering, men det blir litt det samme her da, at det handler om forberedelser i form av kanskje at man avtaler med enkeltelever
man kan vise et lite tegn, eller man kan ha avtalt tidspunkt i undervisningen, hvor eleverne vet at nå skal vi ta det i bruk. Hvis du bruker det i full klasse, så er det jo på en måte ingen problem, og så sier jeg at de som ønsker å benytte seg nå av for eksempel stemmestyrt skriving, kan nå gjøre det. Og det som da er viktig å huske på når man gjør sånne ting i klasserommet, det er jo ikke helt det du spurte om da, Magnus, men jeg vil likevel nevne det, så er det at man må kanskje stille ned forventningene sine litt når det kommer til det at det nødvendigvis skal være helt stille i klasserommet, for det blir det ikke når man tar i bruk hjelpemiddel på den måten her. Det blir litt snakking, det blir litt det man kan kalle for støy, men man vet jo det at læring, det skjer nødvendigvis ikke når det er helt musestille, det skjer gjennom interaksjon. Så jeg ville som et godt råd fra meg til deg som skal ta i bruk det her, det er rett og slett å forvente litt prat og sånt i klasserommet når du tar i bruk det hjelpemiddelet her. Takk skal du ha. Til slutt, kan du gi meg 3 suksessfaktorer på hvordan få implementert stemmestyrt skriving og talesyntese i klasserommet? Det kan jeg så absolutt, Magnus. Det første, det er tid. Bruk tid sammen med eleverne til å gå igjennom verktøyet skikkelig, til trykk der, gjør sånn, men bruk god tid på det. Det andre, det er å modellere, som jeg snakket om i sted, modellere bruken av verktøyet, hvordan du forventer at det skal brukes av gjeldende elev eller elever i klasserommet. Og det tredje, det er forventninger. Gjerne juster ned litt forventningene til om det her skal ha en effekt eller vises en klar effekt med en gang. Fordi ting tar tid i et klasserom, sånn som det vil være med alle andre læremåter og digitale hjelpemidler eller andre hjelpemidler som du tar i bruk. Så det er de 3 som jeg tenker da er veldig nyttig å tenke over.